Med meg har jeg Anil Prabhakar fra Sandefjord Cricketklubb. Velkommen og gratulerer med seier i 4. divisjon. Hva kan vi forvente av Sandefjord I året som kommer? Ja, vi prøver å få et fullt lag nå. Vi har jo folk fra både fra India og Pakistan, og så kommer noe mer folk, og vi veldig heldige at vi klarte den I 4. divisjon, I topp av den laget, topp av den divisjonen. Men vi trenger et plass å spille. Vi har ikke noen treningsmuligheter, ingenting. Vi bare kjører fra alle kampene fra Sandefjord I Oslo og Drammen. Så neste år vi satser på at vi kan klare oss så godt vi kan I 3. divisjon, fordi vi har hørt at 3. divisjon jo en av de tøffeste I serien. Og vi håper på det at vi kan klare det, men vi har en flotte gutte, flotte folk, flotte treningsplass, men vi har ikke treningsmuligheter, det samler vi. Så vi håper at en cricketforbundet, Norsk Cricketforbundet, NCF, vil gi oss og støtte oss for å få et banen I Sandefjord, og at vi kan spille lokale kamper og trening på lokale plasser. Og så det en fordel til Oslo-laget også, at de kan komme og spille på hjemmelaget vårt. Det håper vi de kan gjøre. Tusen takk. Vær så god. Det var Neil